Vel, da skal jeg drive med masse fine ting. Og det elsker vi. Det gøy. Har tre par shirts. Skal helsåles. Med JR. Kun det beste godt nok. Det altså en loafer. En loafer. Gammel, vet du. Begynner å... Kanskje da regner jeg med at denne ble perfekt også, og det ble det, vet du. Jeg ser ikke så godt her, da. Men på undersiden her, se der, det helt nydelig.